Bak festivalen. Med nådeløst kritisk og avslørende blikk på Festival-Norge. Røykefestivalen i Porsgrunn er i full sving. Tusenvis av røykere har funnet veien hit, og røyken ligger som et grått teppe over hele distriktet. Vi skimter så vidt festivalsjef Gisle Brun Varde blant alle deltakerne. Og Varde, ganske kort om programmet for festivalen. Programmet for festivalen er et motto. Ja, det ser veldig tynt ut dette programmet for ja, det er tynt, fordi det vi gjør her, det er å sette oss ned og røyke. Jeg har kanskje lagt merke til at det er arrangert, eller laget, eller bygd, eller konstruert noen røykestover. Så dreier seg kun om røyking? Ja, vi går, ja, bare sitter og røyker et eneste. Det siver utover gaden. Men dette forbudet mot ikke-røykere? Ja, vi kan kalle dem her. Hva skal de gjøre her, da? Det er altså anti-røyker, har jo ikke blitt. De bruker for på den vakre ja, musikken sangen. Er jo en ja, viktig del. Det er en gammel engelsk folkesang som heter Nå får de røyke i øynene deres, de også smøket inn i og rei. Er det kun sigarettrøyk som er inne i bildet her? Sigar også. De ser det store teltet der borte, der er det, der hvor det kom den blå røyken ut der. Det er sigar. Og så har vi de bittesmå, det er litt mindre sigaretter der. Ja. Jeg går mellom begge to, det gjør de alle. Et seminar om røyking i historisk lys er også en del av festivalen, og det ledes av forsker Halvor Grundi. For det første, røyker du selv? Ja, nei, det har jo ikke noe med saken å gjøre om jeg røyker eller ikke røyker, og det er klart at hvis jeg skal forsøke å se objektivt på dette her, så kan vi ikke begynne å snakke om drøyker, du eller røyker. Ja, det er jo, nei, jeg må bare spørsmål. Jeg synes det er særlig fornuftig ut i spørsmålet. Et tema her, det er skadevirkningen og før og nå. Ja, det var det farligere før? Om mye farligere i gamle dager. Det sier seg selv, tenk på svarte dauen. Hele landet var jo ute. Det er jo i motsetning til i dag, hvor alven hver røker i dag, er ja. Dette landet mest fruktbar vi har i hele verden. Nå begynte man å røyke. Ja, man begynte å røyke i steinalderen. I steinalderen så satt man bålene sine og kjedde et fett av seg. Ja, dette er bevisst. Det finner på bygd. Da har vi en masse små merkes til dette. Vi har man stumper overalt der når man går der, i røkestolene der for eksempel. Man finner en stump på det her og der. Det kan være rent vitenskapelig sett, har denne røykefestivalen livet sett? Jeg kan ikke forme spørsmål på den måten der, men hvis de første kommer inn på det, så kan jeg si at det var helt han svarte som var da veldig opptatt av dette. Han var jo helt svart der, røyk. Ja. Og så har vi da fru Blodøks, hun kunne jo ikke ta et kopp mjød uten å ta en sigarett til hun. Men festivalens så, fremtid? Festivalens fremtid, nei, hva vet jeg om det? Jeg skal se objektivt på dette og se det historisk lys, og der har jeg et bevis som jeg finner i gamle, gunede, røkete dokumenter.